Nøkkelhjulsmerket skal hjelpe forbrukerne til å gjøre sunnere valg når de kjøper mat. Men hva er egentlig nøkkelhjulsmerket, og hvem står bak? I Norge så er det Mattilsynet og Helsedirektoratet, altså de nasjonale myndighetene som står bak nøkkelhjulmerkingen. Hvorfor bør folk se etter nøkkelhjulet? Jo, for da er det lettvint å finne fram til produkter som har lite fett, lite salt og lite sukker og mer fiber enn tilsvarende produkt som sånne vanlige produkter. Kundene våre setter pris på det at det er Helsedirektoratet og myndigheten som kommer ut med nøkkelhjulet. Det at det ikke er bransjens eget merke, tror jeg gjerne at det blir mer troverdig enn når vi kommer ut med egne ting vi finner på. Jeg tror kundene setter pris på det at det kommer fra myndigheten. Det er nede hos deg. Wow! Med nøkkelmerket. Det ser jeg. Ja, vi var det. Det var godt, for det er mange barnefamilier som hvor levet hos deg er en hotshot. Ja. Det er jo også nøkkelmerket, så den inneholder da mer fisk. Er kundene opptatt av sunn mat og nøkkelhjulet? Jeg opplever i hvert fall at kundene er veldig opptatt av sunn mat. Når det gjelder nøkkelhjulet, så tror jeg ikke det er godt nok kjent til at kundene ser spesifikt etter det. Men sunn mat generelt er veldig populært hos kundene våre. Da er det både fisk og frukt og grønt som står høyt på handlelisten. Vet du hva nøkkelhullet er? Nøkkelhullet er vel matvarer som er økologisk produsert og skal være veldig sunt for kroppen, ikke det? Ja, det har jeg i hvert fall hørt om. Det skal være et sunnere alternativ til tilsvarende annen mat av samme kategori. Ja. Bruker du å se etter nøkkelhullet når du er ute og handler? Ja, jeg gjør faktisk det. Jeg er ikke konsekvent på det, men ja, hvis jeg står med to varer og sånn, så kan jeg godt velge det. Ja, det gjør jeg. Ja, jeg gjør det. Jeg plukker med meg nøkkelhullmerkede matvarer. Og det er veldig lett når du er i frukt- og grønnsaksdisken, for der er alt nøkkelhullmerket. Når du er i fiskedisken med de ubehandlede fiskeproduktene, så er alt nøkkelhullmerket. Men for alle de andre tingene, da må du se om det er nøkkelhullmerket eller ikke. Og det kikker jeg etter. Du, jeg har ikke vært så flink å se etter det, men nå kommer jeg jo absolutt til å gjøre det. Det er ganske mange produkter som har nøkkelhullmerking, men det vil bli mange, mange flere. Jeg tenker i løpet av året så vil så mye som råd ha nøkkelhullmerking.